Og jeg gjør det fordi at jeg synes det spesielt viktig. For det her vi ser koblingen mellom individets læring og hva lærerne legger opp til for at læring kan skje. Det altså ikke slik at hvis du bare trykker på riktige knapper i planleggingsfasen av undervisningen, så skjer det dybdelæring. Det håper jeg ingen tror. Selv om det kan virke som noen ganger i politiske diskusjoner og i den allmenne debatten, at det noen som tror det. Det finnes en magisk kobling. Vi må ta utgangspunkt i hvordan elever kjenner til verden, og som regel om man ikke kan fag, så benevner man det man ser og opplever og skaper mening med i verden med sine hverdagslige begreper. Og hensikten med undervisningen er å flytte fra det språket hvor man bruker hverdagslige begreper til å prøve å favne verden, til å bruke vitenskapelige begreper som er i hvert fag. Og hvis ikke du klarer å engasjere forforståelsen, den nåværende forståelsen til elevene av de fenomenene man har om, så er det vanskelig å komme noe særlig vei. Og når man da bygger kompetanse, så må man altså bygge det med noe faktakunnskap, men den må alltid forstås i konteksten av hva som er fagets hovedrammeverk. Vi kaster jo ikke ut på en måte fagets disipliner av skolene, selv om vi sier det skal jobbe tverrfaglig. Men vi prøver å se hvordan fagets disipliner kan være representert i den måten vi organiserer tid og rom i det ukentlige puslespillet som kalles timeplan. Det skal Bjørn Bolstad blant annet si mer om i parallellsesjonen senere i dag. Og så må man alltid når man arbeider da med selve læringsarbeidet, gradvis gi elevene forståelse av hvordan de selv skal tilnærme seg det å arbeide med spesifikke metoder i et fag, det å skjønne fagets kompleksitet, og gjøre da læringsprosessen gradvis til noe elevene kan forstå selv. Det er ikke gjort i andre trinn, eller i fjerde trinn, eller i sjuende, eller når jeg har vært og sett rundt på ungdomsskoler. Ungdomsskoleelever i 10. klasse for den saks skyld. Men i 10. klasse er det i hvert fall en del som begynner å komme dit. Og dere som fikk med dere Stoltenberg, Camilla Stoltenberg fremlegging av rapporten om gutter og jenter, vil vel også tenke at det er et eller annet med gutter og jenter i alderen 12-15, for det er litt urettferdig, nettopp på dette med metakognitive, og skjønne hvordan man skal tilnærme seg ulike typer fag, og kunne klare å systematisere sin egen læring knyttet til det. Om digitaliseringen kan hjelpe der, det skal jeg komme tilbake til. Og dette har altså følgende implikasjoner for undervisning. Da skifter vi altså fra læring, hva vi vet fra læringsteorier, til implikasjoner for undervisning. Vi må bygge på hva de har med seg. Vi må undervise noe i dybden. Og vi må alltid la de metakognitive ferdighetene være integrert i den delen av innholdet som vi underviser i forskjellige fag.